Adiós. Velkommen! Som dere ser så er jeg lensmann. Lensmannen har en viktig oppgave. For her i 1837 skjøt fattigfranser og løsgjengere ut fra Hurum. Han jager dem faktisk nordover, opp til Asker. Ja, det er helt sant. Introdusere noe som faktisk var veldig sannsynlig i 1837. Og for dere unge, en gapestokk. Det var et sånt staur som ble satt gjerne på en sånn åpen plass som dette. Gapestokken, og der måtte de stå til spe, spott og spe og advarsel. Sette på det, Peter! Bra! Den som kommer! Dere som er der, kan dere gå litt til siden sånn? Ja, det tror jeg også. Kommer de tilbake? Er det noe kjempedeilig? Ja! Er det godteri? Ja! Mitt yndlingsgodteri er seimen. Er det seimen? Ja! Det er høna, det kunne vært høna. Men dette her er mer enn klapse. Han er ikke hana. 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 Se på mine øyne. Jeg må se alle øynene. Hva er øynene dine, sjefen? Nei. Jo. Jeg vet hvordan det gjorde. Hvis du kan det, så holder du bare hendene. Jeg vet hvordan du gjorde det. Fall inn i spiralen der. Ja, fortsett å se. Halvveis. Oi, det var ikke noe. Nei da. Men så har vi fått inn en annen her, og den sier, og det har litt med det med kvelden å gjøre, for her står det: i forbindelse med sammenslåingen har jeg forelsket meg i ordføreren fra Asker. Altså, jeg var egentlig leder for et nei-parti, men nå sier jeg ja.